Halla Stian Blipp. Halla. Klar for 70 spørsmål. Ja. Så bra, hva det dårligste spørsmålet du noen gang har fått? Om jeg kunne ta på meg og stille opp på bildet I Rosenborg-drakt. Herregud, og hva det beste spørsmålet du noen gang har fått da? Skal vi være kjæreste? Oi, men du gratulerer med eget talkshow. Var det du som bestemte navnet The Stian Blipp Show? Jeg kan ha hatt en finger med I spillet. Gi meg tre raske stikkord for hva showet skal være. Storslagent, innholdsrikt og freskt. Og hvis du fikk velge fra øverste hylle, hvem drømmesen? Jim Carrey. Og hvis du skulle ha nekta en kjendis adgang på Stian Blipp Show, hvem hadde du sagt nei til? Donald Trump. Hæ? Ikke om han hadde spurt engang. Tenk så mange seere du hadde fått. Ok, han hadde fått lov til å være med. Men du, hva de prisene som står på veggen der? Du, her har vi Costume Awards. Gullegget som gis ut for den som har gjort det kleineste på TV2 det året. Og en liten gullrute. Og hvor gammel du? 27. Gratulerer med livet ditt. Hvor lenge har du bodd her, Stian? Jeg har bodd I 2,5 år nå. Det var utrolig svært! Yes. Hvor mye betalte du? Nesten 7. Og hvem bor du sammen med? Jamina og min hund, Rulle. Men neste gang du flytter, Stian, hvor og hvordan bor du da? Da må jeg få et lite hus oppe på Ekeberg, sånn at man kan få en liten gressplen til unger og det som skulle komme. Men du, det ser jo veldig flott ut her da. Beskriv interiørstilen din da. Fargerik. Men classy. Og hva det fineste du har I den leiligheten her? Det er kanskje det bildet her. Det var kult! Ja, det gøy. Det et gøy bilde. Og hva det som kanskje hamner I søppelkassa snart? Det veldig enkelt. Det min søster kommer til å hate meg nå, for hun ga det til meg til jul. Men det et quesadilla-jern. Quesadilla-jern? Ja, hvem som bruker det. Hvorfor? Jeg har ikke brukt den I hvert fall. Du kan få det hvis du vil. Oh, ja, gjerne. Tar du med meg etterpå, ja. Men du, hvor ofte hengler du egentlig med 15-åringer på fritiden din? Ikke så ofte at det creepy. Hvem de største kjendisene som har vært her? Madcon, Marcus Martinus og... Ja, det kanskje de. Ja, apropos 15-åringer. Drømmer du om å få barn? Ja. Ja. Hva skal barnet hete? Det skal hete... Fritjof... Jeg vet ikke. Det skal hete... Nei, Emanuel skal hete. Emanuel, faktisk. Emanuel Blipp. Kill, fuck, marry Ulrikke Falk, Josefine Pettersen og Sofie Elise. Marry Ulrikke Falk, kill Josefine og... Fuck Sofie. Men du, hvor soverommet ditt? Join me this way. Nå skal vi opp I høyden. Så kult. Mye fine bilder her, Stian. Tusen hjertelig. Veldig kult. Hvor mange kjendiser har du vært på date med, Stian? 3, kanskje. Avslør en, da. Nei, det a gentleman, don't kiss and tell. Please, jeg så nysgjerrig. Nei, der setter jeg strek. Greit. Men altså åpent tak på soverommet ditt. Hva skjer? Ja. Du, det en slags cabriolet-løsning på leilighet. Altså, jeg må vise at han kan gå helt opp. Det jo litt gøy. Det dritkult! Har du noen gang ligget på soverommet ditt og sort deg på sommeren? Yes. Naken? Yes. Herre min hatt, har naboene sett på deg? Jeg håper jo det. Men du, hvem ditt store kjendis-crush, Stian? Margot Robbie. Hvem det? Det hun crazy I Suicide Squad. Aldri hørt om. Hæ? Nei, vet du. Ikke kjell med meg nå. Det sant. Ok. Hvor kleskapet ditt? Da må vi ned igjen. Ja. Du keen på det? Ja, veldig. Ok. Man får god rumpetrening av dette. Trener du mye rumpe? Altså, jeg har jo trapp... Jeg bor I 6. etasje uten heis, så det nok. Men du, jeg litt nysgjerrig. Hva det fineste antrekket du har, Stian? Jeg har veldig mange dresser, da. Så en av de. Kult, får se. Ja. Hvor mange dresser har du? 20, kanskje. Hva det dyreste antrekket du har? Jeg lurer meg på om det denne her. Det en frakk fra Carven. Veldig kult. Hvor mye kostet den? 10 000. Men du, det walking-closet ditt inn her. Veldig stilig, gitt. Velkommen inn. Det dine kjoler? Noen av de. Noen av de dine. Men du, hva gjør deg skikkelig glad om dagen, Stian? At det snart premiere. Og hva gjør deg skikkelig provosert om dagen? At folk på butikken ikke klarer å ta handlekurvene riktig opp igjen. De putter de ned skjevt, og hvis de skjevt fra før, så putter de bare mer skjev opp I de skjeve kurvene. Du vet hva jeg snakker om. Jeg skjønner hva du mener. Men du, få se på badet ditt. Så kult det bare, gitt. Du, dette har jeg et bad med et badekar som for lite til et menneske, egentlig, av full størrelse. Har du noen gang badet I det? Jeg har prøvd, men... Det gikk ikke? Nei, som ligger en balje. Hvor ofte ser du deg selv I speilet? Når anledningen bryr seg. Hvis man flørtefestet ditt. Ok. Hello, du her ofte? Hva det beste sjekketrikset, Stian? Hei, jeg heter Stian, og jeg bare en liten gutt som... Har mitt eget TV-show? Ja. Ja, det funker bra, det. Hvilken parfyme bruker du? Jeg bruker to. Jeg bruker...
Denne her, når det virkelig skal flotte seg, det en liten bløde Chanel, lukter litt på den. Og så denne her til hverdags. Meget god. Det ikke dumme. Det lukter ganske likt, altså. Relativt likt. Men jeg litt tørst, jeg kan få et glass vann. Ja, ja, det kan du gjøre. Kom her. Erne vil ha deg som statsminister, Stian. Hvilken ministerpost vil du ha? Kulturminister. Hva det første du gjør som kulturminister? Leser en bok om hvordan man kulturminister. Erna eller Jonas? Erna. Det en bergenser greie. Solidarisk type. Markus eller Martinus? De ikke de samme, personer, ikke? Nå blir du fornærmet. Bård Tufte eller Jon Almaas? Bård Tufte. Nevn tre ting du ikke kan leve uten, Stian. Internett, wifi. Jamina? Hun ikke en ting. Og nevn tre ting du kan leve uten det. Hytte, ski og turgåing. Deilig politisk ukorrekt. Men du, jeg må begynne å stikke her. Kan du følge meg ut? Ja. Hva står det på VG den dagen du dør? Der står det, nå har flotten kommet. Og hvordan vil du bli husket, Stian? Som en jækla hyggelig fyr. hvordan blir du når du blir drita? Da blir jeg slitsom. Hva må du ha når du fyllesjuk? Kjærleik og burger. Hva var det siste du laget til middag? Kjempekjip grandiosa. Ikke den kjipeste, men den takeaway, den med litt ekstra pepperoni. Og helt til slutt, utrydde ulvebestanden i Skandinavia, eller alle chihuahuaer i hele verden? Åh, nå skulle du få folk til å hate meg helt på slutten. Ja, jeg liker ulver bedre enn chihuahua, tror jeg. Hvorfor har du chihuahua? Det ikke en chihuahua, det en pomeranien. Vesentlig forskjell. Greit, takk for meg, Stian, og hyggelig å treffe deg. Takk for at du kom. Lykke til med talkshow.